redde oss over kløften. Åh, Sofia, min kjære, du har i deg alt som trengs for en stor eventyr. Hvis du i vanskeligheter og ser trøbbelua brunt, bli ikke lei, det ordner seg, før sangen vår slutt. For det en liten oppskrift i min lille melodi, og alt du trenger å ha i rett bak nesa di. Så tilsett to kopper modig og en klype med bravur, en hekto med besluttsomhet, og helt så du lur. Og så blander du alle sammen i en superduper deg. Det eventyroppskriften, og den bor i deg og meg. Så ta på deg, tenker jeg, hatten, sånn som eventyrere gjør. Da får du se en god idé, og alt blir bedre enn før. Du skjønner, for å få det du vil ha, så må du lete bredt. Og du har ingrediensene til en eventyrlig rett. Hvis vi bare kunne finne vombeiste, så kunne vi få eplene tilbake. Men han langt borte, kjære. Hvordan skal vi finne han? Lokus pokus-kartet. Vi kan spørre hvor vombeiste dro. Det en superduper idé. Lokus pokus-kart, kan du vise oss vombeiste? Han i huffa meg-høydene. Men det ok. For jeg har to kopper modig og en klippe med bravur, en hekto med besluttsomhet, og hell, for jeg lur. Og så blander jeg alle sammen i en superduper deg. Det eventyroppskriften, og den bor i deg og meg. Vi trenger to kopper modig, to kopper modig, og en klippe med bravur, en klippe med bravur, en hekto med besluttsomhet,